Æresbegreper er for mange innvandrergrupper knyttet til familie, klan og ikke til nasjon. Og disse begrepene har en segregerende funksjon ofte. Mange innvandrere kommer fra fallerte stater, der det ikke er vanlig å tenke nasjon, velferdsstat og samfunnskontrakt med rettigheter og plikter. Storfamilien, klanen er de viktigste grupperingene, økonomisk, sosialt og kulturelt. I en velferdsstat betyr disse solidaritets- og identitetsholdningene ganske store problemer for integreringen.